tre players. Ja, fornøyd med det. Nice å ha med tolk, da. Cheater, eller? Jævlig mye skyting her, da. Ble det han, hadde du? Jeg har aldri vært på light at det har vært så mye skyting. Det er helt bananas. No scope out of what the fuck? Nei! Satan.
fan! Ser? Det er så annerledes. For det... Oppførsel fra... Roger og sånn. Eat shit. One tap.